Tenta hrát tu. Hi, Falcons. Oh, scheiße. Nei, rett og slett hvor mange minutter hadde vi, da? Jeg vet ikke, 8 minutter. Ja, da orker jeg ikke å filme nå, altså. Ok, dette er BM70 på Sørlandsbanen. Å, fy til helvete, det er smalt det nesten. Nå kommer det til å smelle snart. Nå smeller det! Der gikk bilalarmen! Såpass effektivt var det også! Hva er det nå? Dette er en skikkelig spesial 2-tog-1-3. Skien. Nå kommer det en gang til, Det er spesielt, altså. Jeg fikk med tordenvær og... Hva heter det? Bensetti. Å, fy faen, jeg fikk med smell fra det toget også. Neida. Vent.